Det var kanskje ikke pent det her, men tre veldig deilige poeng hjemme mot Stabæk. Ja, det er veldig deilig, men ikke pent, nei. Det er godt oppsummert. Det er en fryktelig første gang, rett og slett, der vi henger i tæva og ikke får til stort før kanskje de siste fem minuttene. Vi får satt litt trøkk på dem, men svak første gang, som vi ja, justerer litt i pausa der og legger om litt formasjon og sånn. Jeg synes det funker bedre, da får vi litt mer kontroll på det. Og, ja, de skaper bare en stor sjanse i andre omgang der, og så har vel vi et par muligheter som det kan bli enda flere mål av der. Men viktigste var å vinne den kampen her, og det gjorde vi. Og du må jo dra fram et par veldig gode redninger, både i første og andre omgang, vel? Lov å skryte litt akkurat i dag. Ja, nei, det var noen fine redninger der, og viktige redninger som kampen ble, så det smaker godt for en keeper. Det er spesielt den Bakenga har der på 1-1 etter en halvtimes tid, som er, ja, den kan du få se på video i kveld og kose deg med. Tror jeg må se om og igjen, kanskje. Ja. Men ja, følelsen da, når det stanger litt, vi klarer ikke helt, og vi skaper ikke så mye gjennom matchen her, men når Gustav da stanger inn 2-1-målet 10 minutter før slutt. Ja, da hadde jeg egentlig følelsen at det kom til å gå veien, for jeg synes vi hadde mye bedre kontroll på det i andre omgang. Første omgang var det litt sånn, det her kan gå alle veier følelse, og så fikk vi mer kontroll på det. Når vi får den scoringen da, så følte jeg på en måte at det her burde vi ha kontroll på, så ja, kunne det fort vært enda flere mål der og enda litt bedre kontroll, men alt i alt en mye bedre andre omgang, og det var deilig å få rodd den i landet.